President, mitt spørsmål går til klima- og miljøvernministeren, som før jul fikk en ny regjeringskollega i Olje- og energidepartementet. Og 11. januar kunne vi lese på E24 at nye olje- og energiministeren ønsker konsekvensutredning i sårbare områder utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja så snart som mulig etter valget. Det har vi hørt før. Det som derimot var nytt var at statsråden mente at for Nordland 6 så behøvde ikke det engang en konsekvensutredning, bare noen tilleggsvurderinger. Siden det ble utført en konsekvensutredning for 25 år tilbake i tid. President, 25 år er lang tid, og det fremstår som at miljøhensynene i disse sårbare områdene ikke bekymrer olje- og energiministeren veldig mye med en sånn uttalelse. Og når det gjelder vannkraften, har den nye olje- og energiministeren vært i søkelyset. Det er hans ansvarsområde. Og den 31. januar kunne vi altså lese på NRK at det ble varslet omkampet om vernet vassdrag, og at det var naturlig å ta en diskusjon om hvor lenge verneplanene skal gjelde. Vefsenvassdraget ble trukket frem som et eksempel fra olje- og energiministeren, men han mente også at det var flere vernet vassdrag som burde vurderes for kraftutbygging. Det fremstår igjen, president, som om miljøhensyn ikke blir sett på som veldig viktige. Så mitt spørsmål til klima- og miljøvern og miljøministeren er jo hva hans tanker er om den politiske endringen jeg opplever hans kollega har framført, både når det gjelder behovet for konsekvensutredning og om hva tidsperspektiv vi skal ha på verneplaner. Nettopp det å ha et evig perspektiv på de er jo selve grunnlaget for at vi har en verneplan, president. Statsråd Vidar Helgesen. President, jeg takker for spørsmålet og for å ta opp spørsmål som er av stor viktighet og som vi også har i noen grad berørt i den viktige samarbeidsavtalen mellom regjeringspartiene KrF og Venstre. Når det gjelder min nye kollega i Olje- og energidepartementet, så har han vært veldig klar på at regjeringen fører en aktiv politikk for å nå klimamålene. Han har vært veldig klar på at mennesker bidrar til klimaendringene og at vi må gjøre noe med det. Så er det ingen tvil om at den enigheten vi har med KrF og Venstre om Lofoten og Vesterålen ligger fast. Så må vi også ta inn over oss at det pågår programprosesser i de politiske partiene for tiden, og i de prosessene så må det være lov å ha synspunkter. La meg si om vernede vassdrag at dette er jo et tema som, selv om det ligger under Olje- og energidepartementets ansvarsområde, så vil jeg understreke at det er regjeringens politikk at verneplanene for vassdrag i hovedsak skal ligge fast. Dette slo vi fast i energimeldingen vi la frem i fjor. Det har også Stortinget sluttet seg til. De vernede vassdragene utgjør både enkeltvis og i sum store natur- og miljøverdier, og vi ønsker at disse verdiene skal bevares også for kommende generasjoner. Jeg mener det er en god kvalitet i politikken og forvaltningen i mange generasjoner, i det at vi har klart å ta vare på et representativt utvalg av vernede norske vassdrag. Så har vi behov for kraft, men vi satser fra regjeringens side på å øke produksjonen av regulerbar kraft i Norge på andre måter enn ved å bygge kraftverk i vassdrag som omfattes av verneplanen, ved å utnytte produksjonen mer effektivt i allerede regulerte vassdrag gjennom opprustning og ved utvidelser av eksisterende kraftverk. Jeg takker for svaret, og jeg er glad for at miljøministeren er så tydelig og setter sin kollega tydelig på plass, nettopp når det gjelder at verneplanen ligger i hovedsak fast. Det tror jeg er et viktig signal, og det legger vi på Stortinget merke til. 5. januar så hadde jo også olje- og energiministeren et budskap om at det var urealistisk og ikke bærekraftig med et grønt skifte uten full fart forover i oljenæringen. Og han etterlyste fakta og edruelighet i klimadebatten. President, det har vært en del diskusjoner om hva et grønt skifte består i, men jeg synes jo dette fremstår som en litt uvanlig konklusjon. Og er klima- og miljøministeren enig i at full fart forover i oljenæringen
er det som skal til for å lykkes med et grønt skifte? Statsråd Helgesen. President, la meg først si at fakta og edruelighet i klimadebatten, som i andre politiske debatter, skal vi ønske velkommen. Og det er også slik at vi ikke kan skru igjen oljekranene. Det er ingen som ønsker å gjøre det over natten. Vi vet at det kommer til å være behov for olje og gass i lang tid fremover. Men vi vet også at petroleumsvirksomheten må være innstilt på å tilpasse seg en gradvis innstramming av klimapolitikken globalt i Europa og i Norge, og stadig sterkere konkurranse fra fornybare alternativer til olje og gass. Vi ser innovasjonsevne i norsk næringsliv, også det norske næringslivet som har vært og er tunge i olje og gass, som nå også satser på nye ting. Men det betyr ikke at det er slutt på petroleumsvirksomhet i Norge i morgen.